dette for noe? Fuck off! Ok, han gir oss fingeren. Ta en prat med han. Nei, kan ikke bare kjøre videre? Du, ligger et uremoment og blotter seg veien samme dag som jeg har fått helt ny teleskopatong. Kom igjen, da. Dere er ikke ordentlig politi. Hold kjeften din! Jeg vet hvordan de rettigheter har. Oi! De rettigheter mistet når du drar av buksa. Ta og slipp meg ut, og ellers så driter jeg i bilen. Men det gjør du ikke! For faen!